Søndag 5. september så åpnet Håpets katedral utstillingen Vi er alle Pinocchio her på Isegran i magasinet. Det ble en helt nydelig åpning med flotte taler, god mat, masse gjester og selveste kunstneren Pietro Raffone til stede. Pietro har malt mer enn 100 bilder og gitt det i gave til prosjektet, sånn at vi kan finansiere den siste byggetrinnet i katedralen. Og det er jo intet mindre enn fantastisk. Så kom innom utstillingen her i magasinet. Det er åpent fram til 19. september, og vi har åpent mellom 12 og 4, torsdag til søndag. Varmt velkommen!